Hei, hei, Daniel her, og nå vi på skattejakt, og vi fort til Verdal. Og vi bare følte oss ledet hit gjennom ledetråden, at vi skulle komme hit til Amfisenteret. Og nå vi møtt på en gjeng ungdommer, og Gud har bare berørt dem så utrolig sterkt. Det har vært så kult. Vi har sett folk bli helbreda fra ryggsmerte, knesmerte, kneproblem, beina vokst ut, tåa vokst ut. Og Guds rike har virkelig kommet hit. Og det er så kult å se at Gud er aktiv akkurat nå. Så det her er spennende. Det her kan du også gjøre. Og så følg med her. Det her er så kult. Amen. Nå vi i Verdal på Amfi kjøpesenter, og vi var flere som hadde kjøpesenter på skattekortet vårt, eller følte en ledelse av å gå der. Så så vi også, eller hadde et bilde av et apotek, og egentlig et hvitt apotek. Så utenfor her så traff vi en gjeng ungdommer, og ungdommer hadde Daniel på skattekortet sitt. Det ingen som hadde den. Ok. Nei, da vi nettopp bedt for han Petter her på senteret, og hva var det vi bedt for? Også foten skulle bli langer. Ja, for du hadde svinsk og kortere. Ja. Og så ser du til meg, stemmer, den kortere? Ja. Den kortere. Dere enige i det? Ja. Ok, hva tror dere, hvis jeg ber Jesus at han skal vokse ut, og så vokser han ut, vil dere da tro mer på Jesus, eller mindre på Jesus? Nei. Ja. Ok. Får han bein til å vokse ut? Ja, beint seg kort. Han måtte ut i ryggen. Ok, men da ber vi. Skal jeg gjøre det? Ok. Så, Peter, hva er du helt klar? Skal dere følge med? Må se. Ok, er du klar, Peter? Ja, ja. Ok. I Jesu navn, så ber jeg Jesus at du skal vokse ut det venstre beinet til Peter akkurat nå. I Jesu navn. Bein kom ut akkurat nå. I Jesu navn. La det vokse ut nå. I Jesu navn. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Kan du merke noe? Jesus. Takk, Jesus. Jeg har en strek ut. Ja, kult. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Åh, oh, shit! Ja. Hvordan ble det nå, det beinet? Var det bra? Eller? Ja, prøv å teste kjennetten i ryggen om det kjennes bedre. Har det vært litt flaksomt i planen? Ja, flaksomt. Ja. Og hva skjedde nå? Den vokste ut. Hvem også gjorde det? Det var Gud, ja. Ja. Hun har mot Jesus et helt liv. Det er jo ikke det kjent. Ja, det er bra. Ja. For det her legger til å finne mer på Gud. Ja, ganske mye. Ok, så kult. Det er bra. Gud skapte alle oss. Og det tror jeg er Gud veldig virkelig. Og Jesus er Guds sønn som han sendte til jorda, som dere har aldri hørt at han døde på korset. Og at han sto opp igjen. Og han lever med Jesus. Og han er så virkelig. Og han har lyst til å ta oss på døra og ønske å komme inn i livet. Det er akkurat det, det eneste som betyr noe. Det er akkurat det, det er akkurat det, det eneste som betyr noe. Det er akkurat det, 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 det er akkurat det
Ja. Okay. Jesus Kristus, du befaler deg til å bli fullstendig frisk. All smerte forsvinner. Jesus navn. Smerte forsvinner. Jeg vil ikke noe sykehus. Ja. Kan du kjenne noe? Ja, det var. Ok, kult. Det var vondt. Det gjorde
Varmt, ja. Ok, hva det som skjedde nå? Hva skjedde med toa di? Varmt. Ok, har du vondt der, ja? Ja. Ok, hvordan kjennes det nå? Varmt. Det er varme? Det er bjel, da. Ok. Det er bjel, da. Ja. Wow, det er jo fantastisk. Ja. Kan du tro det var som gjorde det? Nei, Jesus. Ja, kult. Hva skal vi kalle ham for videoen? Gud er best. Hæ? Jesus i hverdagen. Ja. Ja, ok, kult. Takk, Jesus. Er det forandring? Ja. Skjer det noe? Han merkte. Hæ? Skjer det noe? Skjer det? Merkte du noe? Hva kjenner du for noe? Det er strakk. Gidde å filme han også. Det kjenner som du stikker og strakk. Det er strakk. Ok, prøv å måle nå. Ja, prøv å måle. Ja. Hei. Sweet. Oi, er det her bedre enn hva det var? Ser det bra ut? Ok, skal vi bare be om fullstendig? Ja, ok. Litt her. Ok. Litt her. Sweet! Ja, da. Ok. Takk, Jesus. Bare be om at du allerede har gjort del 1, så bare be om at du skal kjøre del 2. Bare full overredelse. Bare la Tommen vokse fullstendig ut, sånn at han kan få lov til å kjenne etter dette her fullstendig. Kom igjen, Jesus. Bare fullfør ditt verk og sånn. Voks ut. Kjenner du noe? Ja. Ja? Kom igjen. Voks ut her. Kom igjen. La han få lov til å kjenne. Stikk. Ja. Stikk. Kom igjen. Voks ut. Kom igjen. Enda mer. Enda mer, Jesus. Takk, Jesus. Enda mer, Jesus. Bare la han vokse ut. Enda mer. Kom igjen. Bare la han vokse ut. Vokse ut. Kom igjen, Jesus. Kom igjen. Jesu navn. Jesu navn. Vokse ut. Skal vi se nå? Nå tror jeg det er sånn. Wow. Ja. Ok, og da er det første gang vi har gjort det. Han er... Er det noen andre som trenger noe? Det der var et mirakel. Ja. Det der er et mirakel? Altså, det der, altså. Ja. Hvis du kan prøve å si etter meg, bare fortsette å si etter meg. Det er full bak. På korset. Og nå lever du. Inni meg. Amen. Amen. Sweet. Der er dere, Jesus, inni dere. Så nå kan dere gjøre alt det. Ja, jeg merker det. Hva som skjedde? Det dunket. Ja, dunket. Stokk og dunket liksom i fingrene. Ja. Så kjente dere sånn varme? Ja. For jeg kjente nok at det her til det kom en varme opp i det ene sted. Ja, det var det som skjedde. Ja. Følte dere at dere tok imot Jesus nå da? Ja. Nå er det bare til å leve det ut. Så nå har dere blitt bedre kjent med ham. Det er gratulerer for det, altså. Det er her i starten, og dere kan også be for folk som lærer det her. Det er ikke noe problem, det er dritlett. Første gangen jeg ba for noen sine føtter, liksom, det var med han, med Tore. Da kan liksom snakke med Jesus noe som helst overalt, liksom. Da kan bare, det er akkurat som en, det er en relasjon, dette er ikke religion eller noen ting sånt, det er bare en relasjon til Jesus som elsker dere. Det er det det handler om, liksom. Det er han som lærer å møte dere, og det er han Jesus som lærer dem på konfirmasjonsskole. Så bare ta det imot, og ikke ta det imot sånn her døll informasjon, for det er dritriktig informasjon. Det er dritbra. Jesus er levende. Og si dette her på neste konfirmøte. Si dette på neste konfirmøte. Ha det bra, vi snakkes. Ha det! Det var helt... Det her var bra, var ikke det? Ja. Det var kjempebra. Det var sterkt. Men du, vi fant ledtråden her. Amfi, hva skjedde til? Hva skjedde til? Jesu navn som var bra. Jesu navn som var bra. Fordi at vi skal til Filippinen og ha det kjent for deg. Tusen takk. Jeg har ikke 17.000 kroner på meg. Jeg har sånn 1.000 kroner på meg. Kjente du et bedre? Takk, Jesus. Du var den takk, Jesus, for deg. Han gjør det bare fordi han elsker deg. Hvor lenge har du vært til deg? Jeg har hatt det i noen måneder. I noen måneder? Takk, Jesus. Jeg bare ber om at dette må bare... Smerten helt borte. Helt borte. Jeg kan bare takke han hvis du vil. Takk, Jesus. Så... Takk for at vi kom til å kjenne deg. Ja, hva har Jesus gjort for deg i dag? Helbreda ryggen på kne. Skult. Takk for at du stod igjen. Kjennes det bra at han har gjort det? Ja. Ja. Har du fått opplevd at han er glad i deg? Det er vi sammen med deg.
Ja. Har det her gjort noe med dere? Har det her gjort noe med dere, at dere har fått opplevd? Visste dere at det her gikk annet? At Gud kunne gjøre det her før? Merkte dere at det er en positiv ting? Ja. Kult. Har dere lyst til å bli bedre kjent med Gud i fremtiden også, og følge ham? Ja. Ok, så Gud har planer for livet deres. Han ønsker å gjøre ting i livet deres, og være med dere og velsigne dere. Så det her er så kult. Come on. Han bruker oss til å være med på å glede andre mennesker, og så han har lyst til å bruke deg også til sånne ting, liksom. Så du kan bare gå ut på tur sammen med Jesus og bli brukt det vanskelig. Han har akkurat det samme for deg. Dette er ikke bare noe for noen mennesker. Dette er her for alle, liksom. Jesus elsker alle og skapet alle. Men han har en sånn helt unik kjærlighet for hver enkelt, for det er en sånn helt unik barn, og han er veldig trofast og helt trygg, liksom. Så det er bare til å... Du blir bedre kjent med han. Altså, du kan bare få i Bibelen stå at du kan smake og kjenne at han er god. Så det, liksom, det koster ingenting å bare smake og se at han er god, liksom. Så vil du oppdage så mye mer. Men jeg trenger ikke noe mer, liksom. Men likevel så kalte Gud veldig på meg da, og så kom jeg et sted, og det var kraft Gud. Og når jeg da fikk oppleve hans kraft i livet mitt og alt han gjorde, så er det bare som dag og natt, liksom. Når jeg da opplevde hvordan livet var sammen med Jesus, så er det så mye bedre, liksom. Forbedrer han livet? Ja. Så sånn var det. Ja, og at døve skal høre, blinde skal se. Og så neste gang det er et eller annet, neste gang hvis bestemor er ikke syk, eller om noen har knekt foten, og så bare si Jesu navn blir frisk, så står det i Bibelen at det skal skje. Og det er det vi gjør, og det er bare, gjør det, det kommer til å skje. Han er så trofast, altså. Jeg utfordrer dere neste gang. Bare be Jesu navn at det skal bli bra, og så skal det bli det. Kan jeg det? Ja. Jeg fikk slatters når vi skulle skrive ned på skattekartet. Men så skrev jeg bare dårlige knær. Jeg skrev det ned, og Stina hadde slatters når vi bedt for henne, og så fikk hun varme og prikking i knærne. Kjente du det? Ja. Hvordan kjentes kneet? Det var kjempe, det var bra. Kan du teste ut, kan du gjøre noe du ikke kunne gjøre før? Det kan jeg, for at jeg får det når jeg springer veldig hardt. Wow. Da liksom, da... Å nei, for da blir det sånn at jeg dolker ned. Så det var liksom stort bra. Og det her også skjedde ting med, var det nakke og kne og hendene. Og så har vi da sånn ledetråd på Gud. Men jeg har liksom nyttet litt i Guds vakt, altså. Jeg har faktisk knekt arm som ledetråd på mitt ark. Så du har selv som du har knekt armen din litt. Så... Hva er det henne her? Jeg hengte opp til ryggen. Hvis jeg vil, så kan har du lyst til det? Kjenner du nå at du har vondt igjen? Ja. Ok. Det kan være litt svikt, ja, for det. Ja, det går bra. Hva må rite du etter? Ok. Okay, takk, Jesus, for Maria. Takk, Jesus, at du elsker. Takk, Jesus, at du har lyst til å komme med deg. Jesus, at jeg har det i ditt navn, og Jesus, at du må ta litt smerten i Maria's navn, og Jesus, at du bare må høre det. Takk, Jesus, for at du elsker. Og så vet jeg at du har lyst til å holde deg. Så Jesus, bare ber meg at alt smerte bare må fare ut nå i ditt navn, Jesus. Ja. Takk, Jesus. Min smerte. Alt som er ødelagt skal bare bli helt... Ja, helt gjennomrettet. Kjenner du noe? Mindre, ja. Er det mindre? Ja. Hvordan er det til hvor borten nå? Så vi må be litt mer da. Ja, det, takk Jesus for at du gjør noe, Jesus. Og vi bare ber om at det bare må fullføre alt du gjør i armen her, altså, Jesus. Om at det bare må bli helt smertefritt, Jesus. Tusen takk, Jesus, for det. Ja, i ditt navn så må være alt fra ut som ikke er fra deg, Jesus. Takk, Jesus, for full og gjennomrettet, Jesus. Og det er helt bra, Jesus. Ja. Jesus, heptisk. Heptisk. Du tok på deg på korset. Ja. Du døde for oss, for at vi skulle få legge deg. Tusen takk, Jesus. Så bare tale fullstendig helbredelse. Fullstendig helbredelse, Jesus. Ja. Og bare bli heptisk. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk,
Greltalt. Er det borte? Er det borte? Borte? Det er det. Ja. Han sa det, det er det. Ja, det er Jesus elsker deg, og han har så lyst til å helbrede deg, liksom. Det er det det går ut på. Kan jeg bare spørre, hvor lenge har du hatt vondt? En vekk av det. Og hvordan kjennes det nå? Det er mye bedre, altså. Ja. Merket du noe mens den var i handen? Skjedde det nå? Det var sånn... Kribling? Ja. Ja. Det er bare Guds kraft som går gjennom armen din, fordi han har, han, altså, Jesus han elsker deg liksom, og det er derfor han har lyst til å helbrede deg, og det er derfor han har sendt oss for, og han har lyst til å bruke oss til at han skal møte deg med sin legedom og sin kjærlighet. Så, ja, så bra. Så nå må du teste ut handen videre, for Gud helbreder deg, vet du. Han berører handen din. Hva er det som har skjedd for nå? Jeg har datt på isen og okay. Slått. Åh. Kasper, trodde du på Jesus? Ja, jeg har gått på sånn kristen kurs her, jeg tror på Jesus. Ja, så bra da! Wow, så gøy! Og så kan vi bare si at jeg hadde knekt armen på mitt skattekart. Så Jesus har sagt til oss at vi skal møte deg. Ja da, så bra. Wow, så kult! Så kult! Tusen takk! Ja, kunne du før ta i bakken uten å få den til ryggen? Ja, kunne du gjøre det før, eller brukte du å få vondt i ryggen når du tok i bakken med hendene? Kan du gå helt ned? Nei. Ok, nå kan du gå helt ned. Wow. Var ikke det kult? Var ikke det stille? Kunne du gjøre det før? Nei. Prøv igjen til. Se. Ja. Jesus helbredet det også. Jeg følte det. Jeg hadde ikke sjans før her, eller? Ok, folkens, det vi gjør nå for å ta i bakken, det er at vi tar og... Vi tar alle og legger en hånd på ryggen til hverandre. Vi skal bli helbredet så vi kan ta i bakken. Ok, og så sier vi akkurat nå, takk kjære Jesus. Takk kjære Jesus. For at du helbred ryggen min. Sorry. Vi kan ta helt på bakken. Og vi mjuker ryggen. Ja. Akkurat nå. Takk for at du er mirakel. Og takk for at du finnes. Takk for deg, Jesus. Takk for deg, Jesus. Amen. Amen. Ser du noe å ta i bakken? Jeg kan ikke for det. Var det noen som kunne gå lenger enn før? Ja! Ja, takk for deg, Gud. Wow! Så mye lenger. Wow! Ja. Det er nok da. Kjent dere også det? Ok, okay da blir vi... Ikke enda. Ok, da blir vi... Da blir vi... Ok, da blir vi... Ja, da sier vi... Kjenter du? Jesus, takk for at du har begynt helbredelsen. For at du har helbredet ryggen min. Og så ønsker vi mer. Fyll meg opp med din kraft. Takk for at vi skal få lov til å ta i bakken. Prøv nå. Ja, nå åpner du. Det her er Guds kraft, og det er jeg som skal gjøre det. Voks ut. Kom ut i Jesu navn. Kom ut i Jesu navn. Kom ut i Jesu navn! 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 Kom ut, Jesus! Kom ut! Takk, Jesus! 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 Enda mer, Jesus! Enda mer, Jesus! Enda mer, Jesus! Kom igjen, Jesus! Bare la vannet vokse ut her! Kom igjen, la han vokse ut, dere. La han vokse ut, dere. Kom igjen, Jesus. Kom igjen, Jesus. La venstre bare vokse ut, dere. La venstre vokse ut. La venstre vokse ut i Jesu navn. Takk for det, Jesus. Ok, vil du prøve å gå litt? Jeg har knærne litt, vet du. Ok, prøv å stå. Prøv å gå. Bare prøv å gå. Se hvordan hun går. Altså, hun går som om hun har knekt foten, type. Ok, skal vi bare vente hvis vi ligger langt? Da skal du få prøve å ta det, vet du. Unnskyld. Nei. Var det tvansis? Hvor sin er posta? Unnskyld. Vil du prøve? Ah,
Ja, nå er den her mye lengre, sant? Så nå, Jesus, takk for at du lot den her vokse. Nå må vi be om at er dette venstre og høyre? At høyre på må vokse like lang, Jesus. Bare la den vokse ut, Jesus. Tusen takk, Jesus, at den bare vokser ut nå, Jesus. Tusen takk, Jesus. Litt mer, ja. Bitte litt mer. Så nå kommer han litt til, Jesus. Tusen takk. Tusen takk. Ja, nå er de like lange. Nå må vi gå igjen. Nå må vi gå igjen. Ja? Nice. Bare ber vi om at... Ja, bare ber vi om at han kommer litt. Chilla da. Nei, det er så sykt varmt, og så bare kjenner jeg. Her, bare fortsett, Jesus. Bare fortsett. Bare vokse ut i Jesu navn. Kom ut i Jesu navn. Kom ut i Jesu navn. Kom ut i Jesu navn. Takk, Jesus. Det var ikke mye alt for langt. Nei, det er ikke sant. Stopp, Jesus. Ja, det er ganske, det er temmelig mye. Wow. Det er temmelig mye, altså. Wow. Ok, så nå bare ber vi om at hennes høyre fot skal vokse ut i Jesu navn. Kom ut, Jesus. Kom ut, kom ut, kom ut. Kom ut i Jesu navn, kom ut i Jesu navn, kom ut. Kom ut i Jesu navn, vokse ut i Jesu navn. Kom igjen, Jesus. Kom igjen, Jesus. Bare han kom ut i Jesu navn. La han vokse ut i Jesu navn. Kom igjen, la han vokse ut i Jesu navn.